Nå er det endelig klart for en ny sesong med Pic Me. Du vet, serien der du kan bli stjernen I din egen episode. Så kjapp deg inn på www.nickelodeon.no og meld deg på. Så det kanskje du som blir en av Nick Juniors nye stjerner. Lykke til! Ønsker vi på Nick Junior.